Slik lager du en brukerkonto i BookUp. Trykk «Logg inn» oppe til høyre. Velg knappen som heter «BookUp», «Logg inn med egen bruker». Trykk «Registrer som ny bruker». Skriv inn e-postadressen du ønsker å bruke som innlogging. Skriv inn et passord til brukeren din. Hukk av i boksen ved personvernerklæringen for å komme videre. Trykk på «Registrer». Du får nå en e-post til e-postadressen du har registrert. Klikk på lenken i e-posten for å aktivere brukeren din i BookUp.